Når jeg bygde bilen, det generelt alle bilene jeg har bygd opp gjennom tida, så har jeg alltid hatt et mål om å bygge dem etter mitt eget ønske og mitt eget syn på bil. Så alle skal ikke like bilen min, og jeg forventer ikke at alle skal gjøre det. Den skal skille seg ut, den skal være noe annet. Den skal ikke være en av mengden. MK2-er vokser ikke på trær enda, men jeg har fortsatt en trang til å skille meg ut av den mengden. Jeg heter Thomas Jønland, og jeg har en Ford Escort MK2, en 76 mil. Bilinteressen min den startet vel egentlig som ung gutt da far min drev med rallycross og sånne ting, så da ble han med på det og bytte av bassinen og startet i bilcrossverden og over i rallycross og sånne ting, og så har jeg prøvd det litt selv. Jeg har jo ikke hatt den så lenge, men jeg har jo kjøpt den jo så å si ferdigbygd. Bilen er jo bygd en gang i 87, og så skulle jeg bare ha den enkelt og greit, for jeg var ute etter en Escort, men det sprang på seg litt, så her ble det nytt understell, ny motor, nytt gir, nytt interiør, og felg og dekk og sånne ting, og da måtte vi jo klinte med litt folie, så at vi fikk den til å bli min, og ikke tidligere eier sin. Ja, Ford Escort MK2 det er jo en bil som kom tidlig 70-tallet. Det er jo en engelsk bil som jeg har brukt veldig mye racing. Det er jo litt av grunnen til at jeg har fattet interessen for den, for jeg synes den er barsk å se til, men samtidig så er det jo potensialet i den til å faktisk bruke den til litt annet enn bare A til B. Det er noe med den firkantfasongen som MK2-en har som gjør at jeg føler at den er hakket barsker. Den gir meg litt mer tilbake, og så det stammer nok kanskje litt fra at vi har hatt MK2 og sånne ting før. Så den appellerer nok mer til meg, og tidsepoken er vel kanskje mer den tidsepoken jeg vokste opp med da, enn en MK1. Da. Det er jo opprinnelig en 2-liter Sierra-motor som er modifisert litt med 2 doble gassere, grenrør og litt annen kam og sånt for å få den til å være litt kvikkere. Samt at jeg hadde en dogbox liggende. Den er jo egentlig helt ubrukbar etter veien, men det bråker og det uler og det piper og det smeller, så det er så tøft. Det bare må være der. Det hører til. Inni bilen her så finner en hovedsakelig et originalinteriør med bytta stoler, bytta ratt, girkule og sånne ting. Og så er det en hjemmesnekret midtkonsol. For bilene her hadde vel ikke noe mye todinspiller, men jeg er litt for glad i todinspiller for de ikke er tidsriktig. Så da måtte vi snekre sammen det selv. Så da endte jeg opp med denne løsningen. Nei, jeg må si det kuleste som er med denne bilen her, det er felgene. Felgene har jeg en ordentlig forkjærlighet for, fordi om det ble Works-felg som er japsestuk, så jeg bare synes det ble riktig på bilen. Foran så kjører vi 9.15 og bak 10.15. Nå er ikke jeg ute etter å ha bilen i noe mint condition, for jeg er av den oppfatningen at bilen skal brukes. Så 110% skal ikke dette være, men det kan få lov å være noen og 90, og så kan jeg ha god samvittighet at når jeg tar den på banen en runde, så kommer det dekkflære eller en steinsprang, så skal ikke jeg dø av den.
med dekkaler og sånt. Dekkaler som jeg føler at har noe med meg og bilen å gjøre, da. Så ikke det bare er noen dekkaler som bare er noen ting. Jeg har fått litt pes for at den ble blå og ikke rød. For jeg har jo vært kjent for å ha hvite og røde biler. Men her synes jeg at det var en Ford, og Ford er blått, så måtte det bli blått. Banekjøring, det var en av forutsetningene for bilvalget også, faktisk. Kjøre litt mot klokka, herje og være litt bajas, det er jo helt magisk. Nei, så Framtidsoppdateringene de ligger vel egentlig mest i få inn et datasprut og throttlebody for å få den til å være litt mer funksjonabel. Få et understell som kan være ordentlig komfortabel med at, og det skal virke. De kjøreegenskapene skal stå på sjåføren. Da er jeg kommet langt hvis jeg klarer det. Den er jo en av mange biler av samlingen, for jeg har jo hatt 64 registrerte biler. Så har jeg hatt en par og 20 uregistrerte biler opp gjennom tida. Så jeg har vel ikke noe historikk på å ha bilene mine så fryktelig lenge. Men jeg liker noe dull med dem, og om det blir en evig bil, det vet jeg jo ikke. Men jeg har jo en håp om at jeg kanskje skal klare å ha den her litt lenger enn statistikken min, da.